funksjon. Og da ser vi, hvordan skal vi angripe denne her? Hva ser dere for dere at vi skal gjøre? Hvis vi stirrer litt på denne her. Etter en komplisert dyr oppeid i tredje. Brøkk, ja, det er en bra ting. Det er helt riktig at vi må bruke brøkk før eller senere. Men før vi kommer til brøkk, så har vi gjort noe annet. Jeg vil ha startet med å forenkle den litt. Tenk om denne da, hadde vært for enkla funksjon. Tenk om denne hadde vært g av u er bare lik u i tredje da. Da hadde det vært enkelt å derivere da. Og hvis vi deriverer den her, hva får vi da? 3 u i andre, ja. Bra, det er riktig. Så hvis det bare vært sånn som dette, så hadde det vært så enkelt. For nå er forenklet funksjonen, for hvis vi skal derivere den her, så blir det bare 3 u i andre. Men vi har ikke u her, vi har hele dyret der. Hvor u er da lik x pluss 1, x minus 1 som er kjernen. Og det betyr jo det at vi må bruke kjerneregelen her, for det at den her er jo enkel å derivere, så vi kan bruke kjerneregelen. Og det ser vi her, og stirrer på den funksjonen her, for det at om den bare hadde vært på denne formen, så er det veldig enkelt. Da har vi introdusert en sånn kjerne, og da lukter det kjerneregelen. Så hvis vi gjør det, deriverer, og da skriver vi bare KJ-regel, som betyr da kjerneregel, som er f av x lik, det er altså lik. Forenklet funksjon, derivert, gange kjerne, derivert. Right? Nå skrev vi det på sånn halvnorsk dette her altså. Forenklet funksjon, derivert, gange kjernen, derivert. Og det er jo det kjerneregelen er. Der. På side 171. Det er jo nettopp det kjerneregelen er. Nemlig forenklet funksjon derivert gange kjernen derivert. Altså g derivert av u gange u derivert. Så vi har ikke startet regningen enda, vi har bare brukt kjerneregelen. Så vi har egentlig ikke kommet skikkelig i gang enda, for vi må bare skrive opp denne her først. Og så kan vi begynne å faktisk gjøre ting. Og hvis vi tar noe en der derivert, det er jo noe u i tredje derivert, gange x pluss 1, x minus 1 derivert. Greit. Og da deriverer vi denne, og den er enkel, for den blir jo, da bruker vi hovedregelen, nummer 1, går 3 ned, og vi får 3 u i andre, gange u derivert. Nå skriver vi bare denne for u derivert, for denne, den er ikke enkel. For vi må derivere den der. La oss se på da kjernen for seg selv. La oss se på kjernen for seg selv. For den er så vanskelig at vi må ta den som en egen case. Og da blir det u-derivert. Det er det samme som å ha x pluss 1, x minus 1 derivert. Og hvordan løser vi det? Av de 4, for vi må bruke en av oss av 4. Hvordan skal vi løse den der kjerne
derivasjon av kjernen, for den var vanskelig, for den her var lett, det greit, men den fortsatt kjempevanskelig. Hvilke av disse tre regler, fire reglene skal vi bruke? Ja, bra. Det derivasjon av brøk, ja. Så dette en brøk der vi har, for å unngå notasjon nå, så skriver vi her bare på formen store U delt på store V derivert. For å ikke blande med den U-en der. Og da sier derivasjon av en brøk, den sier da, den sier da at det blir u-derivert gange v minus u gange v-derivert gange v i andre. Oi. Hva vår u og hva vår v da? Hvis vi tar og kladder litt her, hva vår store u? Ja, x pluss 1, ja. Og hva vår store v? Ja, x minus 1. Ok. Så tar vi. Hva deriverte av u? Skal vi ta derivere den her, hva blir det? Det blir 1, ja. For deriverte av x 1, og deriverte av 1 0. For det derivert av en konstant er 0. Slik at hvis vi tar u-derivert, så deriverer vi den, det blir 1. Så tar vi v-derivert, hva det blir da? Hva derivert av v? En, ja, minus 0. Så begge sa to her er 1. For vi tar sånn, deriverer den der først. Da blir det her 1. Altså derivert av x er jo 1. Og derivert av x er fortsatt 1, og derivert av en konstant er 0. Ok, så setter vi inn. Dette er 1 gange v, og v er x minus 1, minus u, og u er x pluss 1, gange v derivert, som er 1. Delt på v i andre, x minus 1 i andre. Ok, satt i et strek der, forløpig et strek der, og så har jeg u-derivert er lik. Så bare gang inn her med pilmetoden. Det er jo bare 1, så det blir bare x minus 1 av hele greia. X minus 1, og så blir den her minus x, og minus og pluss gir minus, delt på x minus 1 i andre. Er dere som ser noe her? På toppen. X minus x, hva det blir? Ja, så den strykes mot den. For det er at 7 minus 7 er jo 0. Og x minus x er 0. Og hva står vi av med? Har den minus 1 minus 1, som er? Minus 2. Minus 1 minus 1 er minus 2. Så det blir minus 2 delt på x minus 1. I andre. Så da har vi et uttrykk for denne. Den her, den er jo lik dette. Da er vi nesten i mål.
Da satte vi inn totalt. Totalt så får vi da f derivert av x som lik 3 u I andre u derivert. 3 u I andre gange u derivert. Og nå kan vi sette inn for 3 gange u. Og u var hele dyret der. X pluss 1, x minus 1. Gange u-derivert, som vi fant ut var hele dette dyret. Minus 2 gange 1. Ja, skal vi se. Minus 2 delt på x minus 1 I andre. Det noen som ser noe her? Ja. Hvis vi ser her, vi har en x minus 1 der, og så har vi en x minus 1 der. Da ser vi det at hvis den brøkte det her, så ser vi det at den der I kjelleren, det skal være 3 her, skal I andre, ja. Sånn, ja. Bra. Takk skal du ha. For den toeren der må man huske på. Sånn. Ok. Hvordan skal jeg forenkle det der da? Det, her blir jo, det jo ganging her, så blir det en minus, så I hvert fall kan jeg ha en minus foran. Og så har jeg en 6 her, for det blir 3 ganger 2 jo 6. Så jeg trykker, lager en 6 her der. Og så brøk. Hvor mange sånne x pluss 1 har jeg? Totalt har jeg x pluss 1 oppøyd I andre, ja. Og hvor mange sånne x minus 1 har jeg totalt? 2 der, ja. Og I tillegg så har jeg? 4 har jeg, ja. For jeg har x minus 1 I andre der, så jeg har 2 x minus 1 der. Og så har jeg 2 x minus 1 der. Så jeg har totalt x minus 1 oppøyd I fjerde. Da har vi derivert oppgave. Så det som vi tar rekapitulering nå, det her vanskelig og mye å gjøre, kjempevanskelig, og vi har bare så vidt startet med derivasjon, så vi skal trene mye fortsatt, så vi må ikke bli helt vetskremt av dette her. Men la oss rekapitulere. Dette var det vi skulle derivere. Vi skal derivere denne, Og da ser vi at den her veldig forenklet, om vi bare skriver den her u I tredje. Der u den brøkken her. Jo, men når kjernen en brøkk, så må vi bruke brøkkeregelen på denne. Og siden dette her en kjerne, så det kjerneregelen. Så det første steget vi gjør, det å skrive forenklet funksjon. Og deretter kjerneregelen. Og når vi da skal derivere den kjernen, så det derivasjon av en brøkk. Og derivasjonen av en brøkk altså dette der. Og det den der som ble litt grisete og komplisert, som gjorde at det her ble mange linjer med regning, det skyldes altså at det her derivasjonen av en brøkk ganske grisete regning. Det derfor jeg ville I en oppgave 6b, tror jeg det var, eller var det c, at vi kunne også bruke I oppgave 6c derivasjonen av en brøkk her, Men det blir ganske grisete, ser vi. Så derfor, hvis vi ser at vi kan forenkle brøkken på noe som helst måte, så gjør vi det. Det var derfor vi ville forenkle den her, ved å se at det var en felles faktor I kjelleren, slik at den strøk mot den ene x-en der og den ene x-en der. Det var derfor vi ville gjøre det I oppgave C, fordi at da slapp vi å bruke derivasjonen av en brøkk, for derivasjonen av en brøkk litt grisete.
Det blir litt mye regning, og det blir ikke teknisk og lett å gjøre feil. Så svaret er til noen som satt her oppe, ja, vi må kombinere de reglene som vi har visket ut fra tavla her. Og da har vi gjort oppgave 6.1.